Kan ikke du inn i campingvognen, eller? Faen. Det er bare han som greier å få til å parkere sånn sett der. Faen, dette er flau. Ja, men det finner jo ikke han der som har tatt nøklerne, den torsken. Ja, du er helt sløkt, du prøver å gjemme deg, det er ingen som gjemmer seg. Og så er hele campingvognen lakkert med kobberjar, sant? Det er jo jævla vanskelig å skjønne henne jeg kommer ifra. Han ødelegger hele imageet mitt, han der gutten der, så det er jo best at han egentlig hadde kjørt sin egen bil. Finner ikke nøklerne. Fy faen. Ah, vann av det, idiot. Jeg er så flaut at jeg stikker.